Åh, oh, nå skjer det! Endelig, endelig skjer det! Fysisk form, gjerne for meg! Hva? Hva var det som skjedde? Åh, oh, nei! Dette ikke bra! Dette ikke bra! Hei! Vi har en situasjon her! Hva i? Hva? All right, hør etter, dødelige, tredimensionale, femsansende skinndukker! I et million år har jeg vært fanget i min egen forfallende dimensjon. I vente på et nytt univers jeg kan kalle mitt eget. Navnet er Bill, men dere kan kalle meg deres nye herre og mester for resten av evigheten. Møt gjengen med interdimensionale forbrytere og mareritt jeg kaller vennene mine. Andre kule, Kryptos. Skapningen hvems navn aldri må nevnes. Haha, søren heller, det er sant der. Og selvfølgelig har vi tenner, nøkkelhus, hektorgon, amorform, pyranika, smoken og de der. Nå er byen vår, gutter! Hør nå her, din vanhellige trekantfyr. Som ordfører oppfordrer jeg deg sterkt til å gå. Gå vekk herfra! Ja, ting med ett øye er merkelige. Vi liker ikke folk utenbysfra. Vi slår det vi ikke forstår. Jeg vil bare si at som en rik kapitalist ønsker jeg velkommen de tyranniske herredømme. Kanskje jeg kan bli en av dine ryttere av akopalypsen? Pappa! Ikke nå, vennen. De voksne snakker. Oh, wow, det er et bra tilbud. Hva om jeg i stedet bytter om på funksjonene til hvert eneste hull i fjeset ditt? Dølen! Min kjære sheriff Dølen! Nei! Det er på tide med litt omdekorering! Jeg kunne hatt bruk for et slott av noen slag. Åh, hva med noen bobler av ren galskap? Denne festen tar aldri slutt. Tiden er død, og meningen har ingen mening. Eksistensen er opp ned, og jeg er enerådende. Velkommen, alle og enhver, til Rarmageddon!